Vi har flere eminente ledere her i dag. Den neste har vært en inspirasjon og motivator for mot i mange år. Det har også sønnen hans vært. Han tok utfordringen og sa ja til å lage en intro til sin far på en motsk måte. Ta vel imot Magnus Reitan! There's nothing left for you to fear. Shake your ass, come over here. Now scream. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're my rock and empathy, my dear. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Short for you to die, so grab yourself an alibi. Heaven knows your mother lied much here. Separate your right from wrong, so come on, sing a different song. The captain's song, so don't be long much here. So come on, let me entertain you. Sing up. Let's be entertained. Tusen takk, Magnus! Det ikke hvem som helst vi skal ha opp på scenen her nå. Bare se her. Reitan-gruppens første butikk ble åpnet i 1948, men så Reitan selv åpnet sin første dagligvarebutikk i 1972. I dag Reitan-gruppen et milliardkonsern med fire forretningsområder. Rema 1000, Reitan Servicehandel, Reitan Eiendom og Uno X-gruppen. Konsernet omsatte for... Mine damer og herrer, ta godt imot kolonialmajor Odd Reitan! Oi, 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 oi. Ja, nå har det vært så mange sangstjerner her, og den siste synes jeg selvfølgelig var veldig bra. Og den før der også veldig, veldig bra. Jeg var ikke klar over at du var så god. Jeg er stolt over å stå her, og det er litt sånn ydmyk å stå her også. Vi har hatt samarbeid med MOT veldig, veldig lenge, og vi har likt det. Vi er glad i MOT, vi er glad i det de står for. Vi forsøker å stå for det selv, og nøre opp under MOT og verdier så godt vi kan. Jeg skal snakke litt om hvorfor jeg tror at de beste er bedre. Og det er sikkert mange meninger om hvorfor. Og bare litt av de erfaringene jeg har med det, sånn fort. Jeg har med meg et lite manus, for hvis ikke så har jeg blitt stående her mye lenger enn jeg har lov til. Så jeg må bare se litt på det. Jeg tror at en av grunnene til at mennesker lykkes, det er deres grunnleggende tro på mennesket. Rett og slett. Trua på at vi menneskene er noen ting som får til noen ting hvis vi vil. Jeg har veldig stor tro på egen interesse. Det har vi bevist i vår organisasjon at med egen interesse og lyst så har ting skjedd. Jeg tror at mennesker drives av egen interesse. For min egen del, jeg vet ikke når jeg arbeider og når jeg har fri. Jeg bare lever. Rett og slett bare leve. Og jeg vet at det er mange som har det sånn som meg, og det er deilig å ha det sånn. Jeg skulle ønske at alle har hatt det sånn. Reitan-gruppen, det selskapet som jeg leder, det er, og nå er noen som sperrer opp øynene, de snille egoisters samfunn.
Og jeg skal komme litt nærmere inn på det. Det er det samme som mot det, faktisk. En misjonær risikerer ofte livet sitt I arbeidet mot fattigdom og krig. Gjør det bare for å redde liv. Han gjør det selvfølgelig også for at han har et indre sterkt behov selv for å gjøre nettopp det. Jeg tror at det viktig å huske på. En god motrepresentant kun god når han har lyst til å være det. Når han har lyst til å stå for det mot står for, da du en god motrepresentant. Det ikke noe du gjør bare for andre. Det noe du gjør for deg selv. Mange ledere her, og mange ønsker å være ledere, og jeg har kommet til at en leders viktigste jobb for å lykkes med det han selv gjør, og for organisasjonen, det å sørge for at andre blir bedre enn oss selv. Man må sørge for at dem rundt oss mye likere enn vi selv. Det det viktigste. Vi må være liksom dirigenten som står oppe på scenen, og så leser vi partituret, og så får vi opp solistene. At solistene reiser seg opp og spiller de mest fantastiske stykkene. Det det som gjelder. Det der jassen kommer inn. Det sånn jassen begynte. Den fikk lov til å frihet til å spille innenfor så og så mange takte I en bestemt toneart. Og de reiste seg opp og spilte. Og de dyktigste kan ikke spille etter noter engang. Tenk på det. Det ganske fantastisk å tenke på. Jeg har sett en del av dem. Jeg har derfor tro på verdibasert ledelse. Jeg har tro på at menneskene må få lov til å ta beslutninger selv. Da først blir vi verdifull, og da først blir vi troverdig. Jeg har klokketro på at beslutninger skal tas rundt omkring så desentralt som mulig. For sentralisert ledelse passer bare for mennesker som lat og ikke orsker å ta beslutninger selv. Da det veldig greit at noen andre høyt oppe I skyhemmen tar beslutninger. For desentralisering betyr ikke anarki med et felles tenkesett, sånn som vi har imot og sånn som vi har I vårt bedrift, så betyr desentralisert lederskap, frihet, ansvar og myndighet. Gjør ting enkelt og forståelig, og ikke prøv å gjøre ting komplisert bare for å imponere andre mennesker. Det I hvert fall et bra råd, tror jeg har å komme med. Det ofte at man gjør ting komplisert, sånn at ingen forstår det. Og vi har vel hørt, jeg går på sånn 3D-mølle, faktisk, utrolig. Men og da får jeg nyhetene rett inn I hodet, sånn intravenøst, mens jeg ferdig går der. Og da var det en dag her at de fortalte på nyhetene at det visste seg det at det var sendt ut en masse direktiver fra det sentrale Norge, som ingen menneske har skjønt hva som sto der. Det litt av det jeg vil ha frem da. Så det nok best. Vær deg selv for det du har fått, den oppgaven du har fått for den du . Og tenk på det ingenting som umulig, for det som en god nabo med på Ladegård sa på ganske mange år siden, riktig nok, men det var en myndig dame som sa at det intet som umulig, sa, for hvis du studerer ordet umulig, så det meste mulig. Fantastisk godt sagt. Det mange mennesker og ungdommer her som har voldsomt entusiasme, og det lyser snillhet og entusiasme ut av de menneskene som imot det. Det ikke så veldig vanskelig å se. Og det jo så herlig å tenke på at det energi og entusiasme som den moderne verden og den moderne menneskets største kapital. Det hjelper ikke noe hvor mye penger du har eller noen ting hvis det ikke energi, hvis det ikke kjærlighet og lidenskap for det vi holder på med. Det må vi ha. Da går det oss bra. Du må med andre ord elske det du gjør hvis du skal lykkes. Det I hvert fall det ting som har lært meg, og tusen takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk, Odd. Takk for at du deler av erfaringene dine og inspirerer oss. Det fantastisk å se hvor strukturert og målbevisst dere jobber I forhold til å bygge opp en verdibasert kultur. Et nylig eksempel på det tredjeplassen I kåringa Great Place to Work.
Vi mot har lyst til å gi deg en rose som en takk. Så må jeg jo selvfølgelig stjæle en klem av deg når du først her. Tusen takk. Jeg har mot La meg si det For å si det Jeg har mot